Det er liksom artig. Jeg vet ikke om det her. Jeg er ikke helt sikker. Roper han. Jeg er artig nå! Jeg er artig! Kanskje ikke. Sikkert ikke. Ok, se på John Crow. Han har sikkert noe på gang. På Luger. Nei, jeg tror ikke. Diablo 3 Reaper of Souls, HC. Suddenly, Jontron feels a disturbance in the force of the internet. John, it's us, your YouTube friends. Diablo may be dead, but his minions are still alive. We need your help to defeat their cause. My fellow YouTubers, I have heard your cry for help. It has moved me. And I will answer. I will aid you in your fight against the minions of hell in Diablo 3 Reaper of Souls by taking form of my favorite class, Sword! Okay, det så... Tuteren min, og ta krysser ut de her tingene, og så må jeg ta... Hva er det her? Clicking Bad? Jeg har RS-klient på, så jeg vinner det her. Så det her spiller dritt, jeg gidder faen ikke. Fy faen skal jeg. Men uansett, i dag så, nå blir det mørkt, men klokka er 9 snart. Og det begynner å bli lyst faktisk, det begynner å bli vår her borte. Så, ja, det er nesten alt snø og snart altså. Men det her er vel Finnmark. Så hva er det? Har du problemer kanskje? Har du... Er du retardet kanskje? Skal jeg slå deg ned? Skal jeg drepe deg med kniv? Idiot. Ok, det er slutten. Ha det.